De sier til meg at jeg skal ta det med ro og ikke bekymre meg. Nå har det gått 7 dager, og enda har de ikke funnet han. Jeg føler på meg at det er noe har gått fryktelig galt der oppe i skogen. Mathias er godt kjent. Han var vel bare 5 år første gang han var med far sin. Jo, han dro han opp på sleden om vinteren. Han kjenner hver eneste sti, stubbe og tre. Men med det snøværet, de finner ikke spor etter han. Som konfirmant var han så tynn og puslete. Men han måtte ut i skogen, han som brødrene sine, faren og farfaren sin. Det var ikke rart de tvilte på Mathias sine evner som skogsarbeider. Han ble ganske lei seg når Erik lo av han og sa at han ville ikke overleve en vinter engang i skogen. Han som var så veik, klarte jo ikke engang å få opp låvedøra. Hvordan skulle han da kunne klare å løfte ei øks og felle trær? Å være skogsarbeider er både slitsomt og tøft. Man må være sterk. Mathias visste dette. Men Mathias har også noe som Erik og de andre ikke forsto. Stolthet over å være en skogsarbeider, og en stor kjærlighet til jobben sin og til skogen. Ingen ler av Mathias lenger. Han var bare 16 år da han reddet Erik. Han løftet bort det store treet som hadde falt over Erik, bar han til koia og skaffet hjelp. Alle ville ha han som skogsarbeider nå. Folk stoler på han, og han gjør ikke forskjell på folk, verken skogsarbeidere, tømmerkjørere eller fjøsgutter. Alle er like viktige i bygda vår, pleier han å si. Mange har vært innom i dag, med mat og varme ord. Erik har også vært her. Nå må de snart komme tilbake. Det begynner å bli mørkt. Hva kan ha skjedd?